helsevaner. De har større grad av overvekt, de røyker verre og har verre alkoholvaner enn kvinnerne. Hvordan hukser du om helsen av kjøttet? Jeg vet ikke, jeg hukser. Jeg kan ikke bare en av hva, til hvem det er faktisk til fruvikene. Annars hukser jeg ikke noe om det. Så jeg tar et arbeid, så vil jeg ikke være ved hjelme og skallen. Og det er til det. Annars er det nei. Jeg kan ikke slukke den med alle jeg har hørt, det gjør jeg ikke. Ja, før hukser jeg slett som, slett i hverhøver ikke. Ikke før jeg knapt, ja. Blir ordentlig sjukker, blir lærmen og alt det da. Helsen til mannfølse verer ikke tidsen under ståren olvara. Det var også kanninger som viser at en mannfølse for at lakna eller til andre helseprofessionell, så vil det ta seg minne vidder om det er trobløkker enn til det kommer til kvinner. Jeg tror at menn ikke har så ståren av HA4, hvordan helsen vil det ofte olvarslige sjukker. Type 2-diabetes, som en av de største trobløkene som greier globalt seg i det, reker større mån menn enn kvinner. Hittar jag cancer, sjukdom generellt sett, så är det större mån män som utvecklar krabbamän än kvinnor. Du har ju sjöldan män grämjar sig om där sjukdom är på och bäggt och allt det här. Och cykla i kuldan och stålbaton, det är skott och det är inte som sina kumta. Det är så vilt att alla vill stångt i ångstess och sådant, men... Det var ikke, det arbeidet man vekk, va? Ja, aldri. Tøyene er gjort av mannfølsene selv og alt samfunnet teker trobeleikene i olvara. Mannfølsene selv skulle teke sånne helse og ta i sjukker jeg kjenner til føle og større i olvara, men vidt andre skulle øsene komme dem i møte. Tøy systemet teker ikke helsene til mannfølsene i olvara nok. Det har vi nekva dokumentasjoner på. Man følger kjips 13 år gammel, og man sylte og sylte og... Om du var sjuk på skipet, det blev strå. Så var det bara att man var doven och något. Så det här kom inte vidare. Vanlig hälsa avverkar inte bara lustigna tjatt i enstaka. Hon är...